Hei og velkommen. For de av dere som ikke deltar på gruppe, har vi laget et eget opplegg. Filmen du nå skal få se, de tar opp de temaene som gjennomgås i gruppe. Vi oppfordrer dere til at dere setter av litt tid til å se gjennom hele filmen, gjerne sammen med partner om det mulig. Dersom det dukker opp spørsmål eller tanker du ønsker å drøfte etterkant av å ha sett filmen, ønsker vi at dere tar kontakt med den helsestasjonen dere tilhører. Hei og velkommen til denne presentasjonen som beregnet for deg som har et barn i 4 ukers alder. Vi som skal formidle det her for deg, det meg. Jeg heter Hanne og helsesykepleier. Og jeg heter Gørin og fysioterapeut. I dag så vil vi komme inn på følgende tema. Vaksinasjon, amming, ernæring og vitaminer. Og skal se filmen i trygge hender. Snakke om barns bevegelsesutvikling og mors helse. Gratulerer med nye verdensborgere. Det vi opptatt av nå er hvordan dere har det. Hvordan det å bli foreldre? Hvordan det å få en liten baby i hus? Barnet bare 4 uker og fullstendig avhengig av dere. Barnet sitt språk i denne alderen gråt og kroppsbevegelser, samt at man kan se andre små tegn på det barnet kjenner på. Signalene barnet gir kan være kortvarig og vanskelig å få øye på. Det naturlig at det tar tid for barn og foreldre å bli kjent, og man skal gi seg selv den tiden, og ikke stille for store krav til seg selv. Et barn som har foreldre som prøver å forstå, se barnet og hjelpe barnet, det barnet får omsorg. Barnet vil kjenne på den støtten. Dette en tid som kan være fylt med mange følelser. Man kan kjenne på glede, noen kjenner på sorg, man kan kjenne på ro eller uro og engstelse. Barnet trenger støtte til alt. Vi vet at også dere som foreldre trenger det. Hvem kan være din støtte i denne tida? Vaksiner tilbys gratis til alle barn i Norge gjennom barnevaksinasjonsprogrammet. Den første vaksinen barnet får er en drikkevaksine, og den tilbys når barnet 6 uker. Helsesykepleier gir barnet vaksinen i munnen med en liten sprøyte, samtidig som barnet sitter i fanget til en forelder. For alle barn som får vaksine, vil det være nødvendig at de venter på helsestasjonen 20 minutter etter at de har fått vaksinen. All vaksiner barnet får registreres i SYSVAK, det nasjonale vaksinasjonsregistret. Dette gjør at helsemyndighetene får oversikt over vaksinasjonsdekningen i Norge. Samtidig får man som privatperson oversikt over egen vaksinasjonsstatus, og dette kan man søke opp for seg selv eller sine barn på helsenorge.no. Jeg oppfordrer dere til å gå inn på nettsida til helsestasjonen og se på oversikt over barnevaksinasjonsprogrammet. Der finner du informasjon omkring vaksinering og om hver enkelt vaksine og tidspunkt for vaksinering. Har du spørsmål omkring dette, kan du ta kontakt med helsestasjonen. Det med måltid og måltidssituasjon er en stor del av barnets liv denne første tida. Barnet går fra å få næring kontinuerlig gjennom navlestrengen til måltida med intervaller imellom. Det er anbefalt at barnet skal være selvregulert i når det skal spise. Det betyr at barnet skal få spise når det har behov og vise tegn til sult. Både hvor ofte og mengden barnet spiser kan variere gjennom døgnet og fra dag til dag. Barn er også forskjellig når det kommer til dette. Så dette krever at en følger med på signalene som barnet gir. Det er naturlig å forbinde måltid med at barnet skal ha næring. Samtidig er måltidet en god anledning til å tilby kos og støtte gjennom samspill med barnet. I starten kan en kjenne at en har mer enn nok med å forberede seg til måltid, og det å gjennomføre det. Og det er naturlig og greit. Etter hvert som en føler en får mer ro med måltidssituasjonen, kan en gjerne tenke på at en skal gi barnet nærhet, ro og øyekontakt. Det gjør det også lettere å lese signalene til barnet gjennom måltidet. Melk er den eneste næringen for barnet de 4 første månedene. Etter 4 måneder er det forskjellige anbefalinger om en fullamme, delamme eller om barnet er fullernært på morsmelkerstatning. Dette vil dere få mer informasjon om ved 4 måneders alder. Barn som kun får morsmelk kan trygt fortsette med dette frem til 6 måneder, dersom mor og barn trives med det, barnet er friskt og ikke viser behov for mer mat. Rådene om D-vitamintilskudd til spedbarn endret. Barn som får morsmelkerstatning behøver ikke tilskudd. Barn som ammes behøver D-vitamintilskudd. Barn som ammes bør få D-vitamindråper.
Gi 5 dråper per dag fra barnet ca. 1 uke gammelt. Helsedirektoratet anbefaler ikke å gi tran i det første leveåret. Vi vet at måltidssituasjonen for noen kan være utfordrende. Helsesykepleiere kan veilede både på amming og flaskeernæring. Hvis du opplever utfordringer, ta kontakt med helsestasjonen, så får du hjelp. Nå skal vi vise en film som heter «I trygge hender». Den varer ca. 7 minutter. Denne filmen gir et godt innblikk i barnets utvikling og hva barnet ditt har behov for. Den viser hvor viktig du som forelder er for barnet ditt. Den viser også hva som kan forstyrre barnet sin utvikling og samspill med andre. Den gir foreldre eksempel på hvordan du kan støtte deg selv hvis du opplever vanskelige situasjoner. Filmen kan gi ubehagelige følelser og kan være vanskelig å se på for noen. Og så anbefaler likevel alle foreldre å se denne filmen. Og du kan tenke over om du ønsker å se den selv, eller om du ønsker å se den sammen med noen. Maskaxdeena ayaa si qurux badan oo ajeeb ah u sameysan markaan dhalano maskaxda wali si fiican uma kubcin inta la jiro sanadka koobaad ee nolosheena maskaxda ayaa kubcaysa ku dhawaad laba jibaarka inta ay la'eg tahay markaan dhalanay xiriir cusub ayaa lagu abuuraa xilliga duubista waxaanan ku tilmaami karnaa inay tahay aasaaska maskaxda taas oo hadda la dhisaayo kubaca heerka sare ah ee maskaxda ayaa ku dhismaaya heerkan marka waa muhiim in aasaaska dhismuhu noqdo mid xoog leh Waxaan ka caawin karnaa ilmaha dhisidda maskaxda, waayo dhismaha waxaa saameyn ku leh khibradda maskaxdu hesho. Xiriirada la adeegsado ayaa badanaa noqda kuwo sii xoogaysta. Xiriirada aan wax badan la adeegsanna waxay noqdaan kuwo daciif ah, waana taas sababta aan u dhahno in maskaxdu tahay mid ku xiran adeegsasho. Waxa ilmuhu la kulmo maalin kasta ayaa ah waxa ugu muhiimsan kobcinta maskaxda. Si aan u dhisno maskax aasaas adag, waxay u baahan tahay in wax loogu celceliyo, badbaado la siiyo, lana dejiyo khibradaha ku soo kordhaya maalin kasta. Caruurta dhawaan dhasha ma qabaan stress badan marka loo fiirsho dadka waaweyn, waayo wali si buuxda uma korin, isla markaasna hannaanka digniinta oo aad xasaasi u ah. Waxay gacan ka geysataa inay naga difaacdo khatarta waxaana kici kara dhaqdhaqaaqa daran marka gambaleelku dhaco ilmuhu wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo damintiisa markaan daryeelaha ilmuhu wuxuu leeyahay door muhiim ah marka laga caawiyo ilmaha maaraynta hannaankiisa kicinta maskaxda ilmuhu wuxuu yeelan doonaa sal adeeg dheeri ah waxaana ka yaraanaya stareeska muddo kadib asagoon hannaanka kicinta dareenku kicin Waalidku waxay guul la doonayaan caruurtooda. Dhalaannimadu waa xilli ay waalidiin badan sidoo kale aad uga nugul yihiin siday markii hore ahaayeen. Dareenada xunxunna sida niyad-jabka iyo walaaca ayaa si fudud kuugu qaalib noqon kara. Arrintani waa mid caadi ah, waayo inaad ilmo dhasho waa isbeddel aad ugu weyn noloshaada. Xanaaqa ayaa badanaa imaada marka waalidiintu ay dareemaan xannibaad ama tabardarri ka haysata xaalad jirta. Xanaaqu waa dareen caadi ah oo dhammaanteen dareenno. Su'aashu maaha xanaaqa iyo in kale, laakiin su'aashu waa waxa naga xanaajiya iyo inaan xakamayn karno iyo in kale. Waalidiinta waxaa ka yaabin kara awoodda iyo xakamayn la'aanta xanaaqooda. Sidaas awgeed waa muhiim inay ogaadaan waxa ay caawimaad ka heli karaan ka hadalkooda ayna si fiican u fahmaan xanaaqooda. Waan ognahay in rabshad ka dhacdo dhammaan qoysaska. Waxay sidoo kale ka dhacdaa caruurta iyo in caruurta ugu yaryar ay ku jiraan khatarta ugu badan. Waxaa jira noocyo kala duwan oo rabshada ah. Rabshada gacanqaadka ah waa in lagu abuuro xanuun ama dhibaato jireed. Tusaale ahaan qandhuufada, hantaraaruraynta, nabar ku dhufashada, feer ku dhufashada, laad ku dhufashada, iyo jagaynta daran. Jagaynta daran aad ayay khatar ugu tahay caruurta. Markaad si degdeg ah ula boodo qaarka sare ee jirka ilmaha, madaxa ayaa gadaal u haraya kadib si maskax wareen ah u ruxmaaya. Arrintan ayaa si weyn u waxyeelayn karta maskaxda marar ay ugu xun tahayna waxay dili kartaa ilmaha. Haddii ilmaha la ruxo wax ka badan hal ilbiriqsi, waa in ilmaha dhakhtar baara loo geeyaa. Rabshada dhimirka waa in la waxyeeleeyo, la cabsi geliyo ama la caayo ilmaha iyadoon jirkiisa waxba lagu samayn. Tilmaamaha waxaa ka mid ah magacyo cay ah in loogu yeero, in lagu maadeysto, la ceebeeyo, loo hanjabo, iyo in la iska indhatiro baahiyaha iyo dareenada ilmaha. Hannaanka digniinta maskaxda ayaa ka caaya marka lagu sameeyo rabshad dhanka dhimirka ah si la mid ah marka lagu sameeyo rabshad dhanka jirka ah. Sidoo kale waa arrin khatar ah in ilmuhu ku noolaado qoys ay rabshado dad kale u dhexeeya ka dhacaan. Xataa haddii aan ilmuhu si toos ah goobjoog uga ahayn khatarta rabshadaha dadka kale u dhexeeya.
maxaa ku dhacaya ilmaha waajahaya rabshad ka dhacaysa guriga. Marka qofku dareemayo nabadgelyo la'aan, maskaxda ayaa gelaysa qaybta digniin bixinta, waxayna mashquul ku noqonaysaa siday nafteeda uga celin lahayd khatarta, halka ay maskaxdu ku mashquuli lahayd barashada iyo laqabsiga adduunyada ku xeeran iyo barashada waxyaabo cusub. Ilmaha ayaa fiirin doona qofka daryeelka siiya si uu kalsooni uga dareemo. Laakiin maxaa ilmaha ku dhacaya marka qofka daryeelkiisa hayay uu yahay kan halista uga imaanayso? Xaggee ayuu markaas ilmuhu kalsooni ka helayaa? Marka xaalad noocaas ah jirto, ilmuhu ma heli doono caawimaad yaraynaysa cabsida haysa kana saarta kacsanaanta cabsida. Digniin taasoo maskaxda ku soo kacda marar badan waxay ugu dambayn dhibaatooyin ku noqon kartaa in dareenka noocaasa la damiyo. Gebi ahaantiisba waxay ku dhegi kartaa heer uu dareenka cabsida ah joogto noqdo. Naxdinta baqdinta ku dhisan ayaa ka dhigi karta kobaca ilmaha mid naaqus ah qaabab kala duwan. Shaqo muhiim u ah kobaca sanadka koowaad ee nolosha ayaa ah barashada aaminaadda dadka kale. Shaqadan ayaa carqalad ku imaan kartaa haddii aadan ammaan ku haysan guriga. Waxay dalool ka abuuri kartaa aasaaska nolosha, taasoo adkaynaysa abuurista xiriiro wanaagsan oo uu dad kale la yeesho noloshiisa dambe. Kobcinta dareennada waxaa saamayn kara dareenka kacsanaanta iyo aasaaska nolosha oo kala daadsan. Waxay sidoo kale daciifin kartaa kobcinta awoodaha fahamka. Oohintu waa wax caadi ah, waxayna ka dhigan tahay in ilmahaagu isku dayayo inuu wax kuu sheego. Qaabka aad u marayso oohinta ayaa saldhig u ah qaabka dhismeedyada kalsoonida shaqsiyadeed ee ilmaha. Ma ahay qof leh muhiimad ilaa laga buuxsho baahiyahayga? Waxaan isku dayayo inaan tilmaamo ay yihiin kuwo macno samaynaya. Inta badan ma waxaan helaa farxad mise xanaaq dadkaygu xeeran? Way adag tahay inaad dejiso marka wax kasta u muuqdaan kuwo aan waxba kuu tarayn. Maskaxda ku hay inay tahay fahanka aad siiso dareennada ilmahaaga iyo isku dayada jacaylka ku dheehan yahay ee niyadda aad ugu dejinayso ilmaha waxa ugu muhiimsan ilmahaaga kobaciisa. Mana ahan sida aad oohinta u joojiso. Haddii aad aaminsan tahay in carada xanaaqu ay kaa tam badan rabaan, waa muhiim inaad lahaato qorshe ku aadan sidaad u maaraynayso ilmaha qaabka ugu ammaansan ee macquulka ah. Si ammaan ah dhulka u dhig ilmaha, kadibna soo si aad u dejiso naftaada. Bannaanka u bax oo soo qaado neecaw nadiif ah adoo tiro ka soo bilaabaya 10. Nasiinadu waa inaysan noqon mid dheer. Ogow, fikradaha iyo dareennada kaa guuxaya, dareennada xunxun, waxay badanaa ka imaadaan fikradaha xunxun. Qaabkan ma shaqaynayo, waxaan ahay hooyo xun. Waan waalanayaa, waa inaan seexdaa. Xataa waan awoodi waayay inaan ilmahayga aamusiyo, waxaan ahay wax ma tarto. Fikradahan ayaa isla markiiba kugu dhalanaya, mana ahan midna kuwa faa'iido leh walaa kuwa xaqiiqo ku salaysan. Adoo ogaanaya waxa maskaxdaada ka guuxaya, waxaad naftaada ku qancin kartaa fikrado wanaagsan oo faa'iido badan. Waxay buuqa ka dabcinaysaa naftaada iyo ilmahaagaba haddii aad fikradahan kor u dhaxdo. Caloosha ayaa ku xanuunaysa, waxaad iga rabtaa inaan kula joogo. Waan xanaaqsanahay, waa wax caadi ah, waana ka gudbayaa. Waxaad u baahan tahay dulqaadkayga, marka waan isdejinayaa. Maaha keliya carruurta waxa u baahan raaxo iyo taageero, dadka waaweynna waa u baahan yihiin sidoo kale. Ha ka daahin inaad taageero raadsato haddii aad dareento inaad u baahan tahay. Det här är en viktig film som bevisstgör föräldrar i föräldrarollen och omkring barnets grundläggande behov. Våres erfaringer med å vise filmen i gruppe har vært god. Vi opplever ofte at foreldre blir berørt. Det er naturlig, og vi tenker også at det er bra. Et viktig budskap fra filmen er at når man forsøker å gjøre sitt beste for barnet, så er det bra. Hvis du skulle oppleve at du ikke klarer å roe barnet ditt, så er det bra å få snakke med en lege eller helsesykepleier omkring hva som kan være årsaken til det. Når det gjelder filleristing, har vi flere ganger fått spørsmål om hva dette innebærer. Noen er usikre på om det kan sidestilles med filleristing når barnet plutselig får hodet bakover i oppreist stilling, og man ikke rekker å støtte hodet. Andre har lurt på om det er skadelig at barnet ligger i vogn på en humpet vei. Vi forstår at disse tankene kan oppstå. Det som beskrives i filmen om filleristing, det er en situasjon der barnets hode blir utsatt for mye større krefter enn ved selv å miste hodekontrollen, eller ved trilling med en vogn i ulendt terreng. Hvis du er urolig for barnet ditt,
anbefaler vi deg å snakke med noen som kan støtte deg. Vi har valgt ut noen spørsmål til refleksjon som foreldre kan tenke på. Snakk med partneren din eller noen andre du stoler på. Kanskje kan det også være aktuelt å diskutere med andre foreldre. Hva skjer med det når ungen din skriker? Hvilke erfaringer fra egen oppvekst ønsker du å gi videre til dine barn? Og hvilke vil du ikke gi videre? Hva kan være gode hjelpetanker for det? Du har kanskje hørt. Du må ikke ta opp barnet med en gang han skriker. Da blir han bortskjemt. Hva tenker du om det? Hva er det som påvirker barns bevegelsesutvikling? Ungene utvikler seg gjennom bevegelse, og det er ulike faktorer som er med å påvirke den motoriske utviklingen. Blant annet personlighet og temperament, hvilke omgivelser de er til, og hvilke muligheter de får til å utfolde seg. Noen ting kan oss påvirke, men personlighet det er det vanskeligere enn å med. Ungene utvikler seg i ulik tempo. Noen har en stor drive og vil fort opp og fram, mens andre er mer rolig og forsiktig. Begge deler er normalt og like bra. Men de kan ha behov for ulik støtte og stimulering. Vi bruker å si det at når ungene er 4 år, så kan ikke de se hva som gikk når de var 9 måneder, og hva som gjorde det når de var 18 måneder. La ungene få være den personen de er, og bruk den tiden de trenger, uten å bli sammenlignet med andre. Den første tiden går med på å bli kjent med ungen din, og lære å tolke signaler som ungen gir. Nærhet, trygghet og ro, det er det ungen trenger mest nå i starten. Hvordan tilstand ungen er til, det er mye å si for hvordan man kan legge til rette. I denne fasen så kan det være kun korte øyeblikk i løpet av en dag at ungen er klar til å være med. Best mulighet for samspill og utvikling det er når ungen er opplagt og mett og ikke kjenner på noe ubehag. For eksempel så vil en unge som skriker ikke være tilgjengelig. Det er også naturlig i denne alderen at ungen vil snu seg bort og ta pauser. Det betyr ikke at ungen ikke vil ha kontakt. Hvis du venter litt og gir ungen tid, så vil den komme tilbake til det når den er klar. Gi ungen tid til å utforske ansikt, blikket og stemmen din. Hvis du hjelper ungen med å samle seg sånn som det her, med å ta hendene sammen og gi en god støtte, så slipper ungen å bruke tid på å finne balansen sin, og han vil være mer tilgjengelig for samspill. Ungen vil også trenge hjelp til å regulere seg. Og det gjør dere med bekreftelse, stemmebruk, vugging og byssing. Også her vil poenget være å samle ungen, gi en god støtte, sånn at den kjenner seg trygg. Gjerne i armkroken, og den kan også støtte med teppet. Et annet tips hvis ungen er urolig, det er å skjerme for inntrykk og ta med ungen til et rolig sted. Så nå i starten så er det ryggleie som vil være den beste stillingen for samspill. Mageleie det er ikke vært så viktig frem til nå, men det er heller ikke noe farlig. Så korte stunder på magen, på stillebordet, eventuelt i fanget ditt sånn. Eller du kan ta det på brystkassen og også i gulvet. Det vil gi ungen variasjon og mulighet til videre utvikling. Og ved søvn, da skal barnet ligge på ryggen. Det er dere sikkert kjent med. Noen babyer har en favorittside med at de snur hodet mest mot den ene siden. Årsaken til det kan være måten det har ligget i mors mage. Det kan være selve fødselen. Eller at det oftest blir liggende mot samme side etter det er født. For dem som har en favorittside, så må foreldre være ekstra oppmerksom på å få ungen til å snu hodet mot den andre siden. Være oppmerksom på hvordan dere plasserer ungen i rommet for lyd og lys. Hva kommer lyset inn fra på stellebordet? Er det noe som kan endres? Hvordan er ungens seng plassert i forhold til foreldrens seng? Kan en flytte eller snu på senga? Eller kan en snu på ungen oppi senga, som ligger mot motsatt side? Hvordan ser dere løfte ungen? Går det an å bytte arm? Dere finner flere råd om dette i brosjyren fra Norsk Fysioterapeutforbund, som ligger vedlagt. For de aller fleste er dette noe som går over til seg selv med at foreldrene er oppmerksomme og legger til rette. Men noen unger kan ha behov for mer oppfølging. Er du i tvil, så kontakt helsestasjon, som kan henvise videre til kommunal fysioterapeut for vurdering og oppfølging. Babyutstyr er utviklet for å gjøre hverdagen enklere
for foreldre. Ungene trenger ikke utstyr for å utvikle seg, men det kan være praktisk å ha. Hva som nyttig for dere, det bare dere som kan svare på. Noen har god nytte av for eksempel en vippestol. Det ikke feil eller farlig å bruke det, det helt ok. Noen kan ha god nytte av bæresæle eller sjal. Da får en gitt barnet nærhet, og en får hendene fri. Det finnes mange produkter på markedet, og mye informasjon. Her må en oppsøke den informasjonen som nødvendig for en selv. Og vær kritisk. Det finnes ikke absolutte svar på bruk. For eksempel, hvor mange minutter kan en bruke sæle, sjal eller bilstol? Også her gjelder det å bruke sunn fornuft. Gi barnet variasjon gjennom dagen, og viktigst av alt, følg med på barnets signaler. Hvis barnet viser ubehag, så kan det være på tide å endre på noe. Kroppen har forandret seg gjennom 9 måneder, og skal nå tilbake til det normale. Men hva det normale? Og hvor lang tid til det å komme dit? Dette kan en ofte få et urealistisk bilde til, sånn som det blir fremstilt i forskjellige kanaler. Det vanskelig å komme med generelle råd om trening, da mødre har ulik utgangspunkt, med forskjellige svangerskap og fødselsopplevelser, og de har ulike mål. Du må kjenne på din kropp hva som fungerer for det. Og så må du være forberedt på at det kan ta tid. Det mye råd å få, og det også mye myter. Så det lurt å sjekke kilder og være kritisk. Og du i tvil, så oppsøk fagpersoner. Men det som fint, det at det mye hverdagsaktivitet med en baby i hus. Og det gir dere en bra start for å komme i gang. Det som oss ønsker å ha et ekstra fokus på her, det trening til bekkenbunn. Bekkenbunn, den består til 3 lag muskler som ligger innvendig i bekkenet, og som omslutter urinrør, skjede og endetarm. Bekkenbunnen sin funksjon det å hindre lekkasje til urin, avføring og luft, og holde bekkenorganene på plass. Du kan se for deg bekkenbunnen som et gulv i kroppen. Svangerskapet påvirker muskulaturen slik at den blir svakere, med hormoner, vekten til ungen gjennom hele svangerskapet, og så kan du se på fødselen som et skikkelig overtrokk, der muskulaturen blir satt på strekk. Selv om kroppen begynner å ordne opp selv, og muskulaturen trekker seg sammen, så vil bekkenbunnen likevel være mer som en hengekøy enn et gulv for dere akkurat nå. Fordi muskulaturen svakere, så det vanlig med urinlekkasje, både i svangerskapet og etter fødsel. Men det er noe som du kan gjøre noe med. For at muskulaturen skal bli like sterk som den var før, så må det styrketrening til. Du må finne rett muskulatur og trene spesifikk. Bekkenbunnstrening det styrketrening etter samme prinsipp som all annen styrketrening. Så hvis du står sånn og tror at du blir så mye sterkere i låra, så blir du ikke det. For at låra skal bli sterk, så må du ta til skikkelig og gjøre det ordentlig. Og sånn det også med bekkenbunn. For at den skal bli sterkere, så kreves nok intensitet og mengde. Og denne treningen krever konsentrasjon. Du kan ikke gjøre det samtidig som alt mulig annet, for eksempel når du kjører bil eller ordner mat. Det kan også være vanskelig å finne rett muskulatur. Hvordan du konkret finner rett muskulatur og gjennomfører trening, det kan du se i brosjyren og filmen som ligger på nettsida. Når du skal på 6-ukerskontroll til lege etter fødselen, så det en gylden anledning til å få tilbakemelding på om treningen utføres rett. For det sånn at noen trenger hjelp til opptrening til bekkenbunn. Og her kan som sagt fastlegen hjelpe deg, og det finnes også fysioterapeuter som jobber spesielt med dette. Du kan selv ta direkte kontakt med et fysikalsk institutt. Og for å oppsummere, urinlekkasje vanlig i svangerskap og etter fødsel. Styrketrening til bekkenbunn, det hjelper. Og hvis du ikke får dette, oppsøk hjelp. Takk for at dere tok dere tid til å se på denne presentasjonen. Det vi vil at dere skal ta med dere til slutt, det Alle unger forskjellige. Bruk tid på å bli kjent med din unge. Hvis du som forelder opplever en vanskelig situasjon, enten det gjelder eget liv, eller noe du uroer deg for vedrørende barnet ditt, så det hjelp å få. Dere de viktigste personene i ungen sitt liv. Ta vare på dere selv. Takk for oss! Hei igjen! Da har du fått presentert filmen, og vi håper at du opplever noe av det som nyttig.
Din helsestasjon har en egen nettside med en god del informasjon rettet mot småbarnsforeldre. Søk opp din helsestasjon. Her ligger det en egen mappe, og der har vi samlet informasjonsbrosjyrer spisset mot de tema som ble tatt opp av fagpersonene i filmen.